20 år har gått. I kveld arrangeres 20-årsmarkeringen med følgende hensikt. Først og fremst ønsker vi offisielt å uttrykke vår takknemlighet for all den hjelpen vi har fått i Norge. Potomcima kažeš šta je to snašlo nas, koji smo sveg na svijetu uvijek respektovali komšije i prijatelje. Nas je oko 16.000 Bosanaca i Hercegovaca u Norveškoj, i velika većina je došla upravo u periodu 1992-1993. godine. Velkommen, kjære bosnjere, og alle damer og kjære fedre. Tenk om det hadde vært motsatt. Om nordmenn måtte reise til Bosnia som flyktninger. Jeg tror de hadde blitt tatt veldig godt imot. Da mange av dere kom hit til Bergen og Norge for 20 år siden, kom dere fra et vakkert land. Jeg håper at dere alle har fått et liv vi ønsker at alle i vår by skal ha. Vi må huske vår identitet, vår kultur, tradisjoner, språk, tro på Gud og mennesker. Dette er en helt utrolig rikdom i kultur og skriftspråk. Og vi kan jo bare sammenligne hva Norge hadde på den tiden. I 1995 så var dette økt til 9401. Lijepo je biti negdje drugdje, samo ako ne moraš biti neko drugi. Kao što je lijepo biti kod kuće, samo ako znaš da si to još uvijek ti.